Sånn. Da samler jeg inn. Rester. Lisa. Hei, her kommer vi på besøk. Du bor med deg nå. Hei, vennen min. Godt å se deg. Vil du komme inn? Bra, Ester. Ser riktig ut, det der. Står du fast, Lisa? Få se på leksen, skal jeg hjelpe deg. Kan jeg få se på leksen? Lisa, få se på leksen din. Eivind. Har du ikke gjort leksen? Lisa. Da foreslår du at du tar og gjør den til i morgen i stedet. Lisa, snälla, va? Vet du hur glad det blir då? Kom nu. Sköter du, va? Va? Okej, jag går nu. Hei, Lisa. Hva slags oppførsel er det her, da? Du, stopp når jeg snakker til deg. Ligner jo ikke deg dette her? Hva? Du, nå venter du. Nå snakker jeg til deg. Hvis det her fortsetter, så er jeg nødt til å snakke med faren og moren din.
La moren min være i fred. Ok, hva er mødding? Dennis? En mødding er en søppelplass som brukes av en eller flere familier. Bra. Det er det. Hei. Ja, da kan dere slå på side 83 og så se på de spørsmålene der. Vi kan bare ta oss og slappe av litt i dag, hvis du vil det. Så kan vi ta en dag av gangen, ikke sant?